Da var jeg på. Dette har jeg gledet meg til. Men jeg har også grugledet meg litt, fordi dette er et, hva skal jeg si, et utfordrende tema å snakke om. Det er mange vi møter her på Frambu som har veldig blandede følelser i forhold til møte med helsevesenet og den ivaretagelsen man har fått når man har hatt det veldig vanskelig. Men here goes, jeg er veldig, veldig glad for å ha med meg Siri i dag også, for å gjøre denne delen så virkelighetsnær som mulig. Fordi vi fagpersoner, vi står jo her vi med våre slides og snakker fra vår perspektiv og våre teorier og de møtene vi har hatt. Jeg tenker at jeg så vidt skal berøre litt forskjellige temaer, og det er fordi at jeg vil at det på en måte skal danne en liten historie. At vi kan følge litt, vi fagpersoner som er her i dag, følge litt prosessen fra på en måte mulighetene om fosterdiagnostikk tilbys til en eventuell fødsel. Så da starter jeg med fosterdiagnostikken, som Stein Are Aksnes belyste i sitt foredrag. Men jeg vil ta en litt annen vinkel. Jeg vil prøve å belyse det litt fra det faktisk litteraturen sier om hvordan denne prosessen kan oppleves. Og jeg sier kan, for jeg tror at vi mennesker er så forskjellige, så vi kan oppleve det på så utrolig mange forskjellige måter. Men en som er beskrevet er, jeg vil gjerne ha valget, men jeg vil ikke ta det. Det er jo sånn da at fosterdiagnostikk er et tilbud som gir basert på indikasjon. Nå fikk vi høre i sted at hva som er en indikasjon, det kan jo være så mangt. Men det som er meningen er at et informert valg skal tas. Og hva er et informert valg? Jo, det er faktisk et valg som er tatt basert på en blanding av informasjon som man ønsker, den graden av informasjon man ønsker, og de verdier og holdninger kvinnen eller paret selv har. Så der er det viktig at dette skal henge sammen. Det er ikke kun informasjon. Det er også veldig viktig at dette henger sammen med de verdier og holdninger man har. Men en del kvinner selv, fordi det er ofte kvinner man går til. Jeg lurer på hvordan det hadde vært hvis man hadde snakket med pappaene og dette valget. For kvinnene, de beskriver at dette er et eksistensielt valg. Men det er kvinnens valg. Det er et ensomt valg. Skal jeg velge å gjennomføre fosterdiagnostikk eller ikke, basert på de indikasjonene om at jeg kanskje har en risiko. Både samfunnet gjør dette til et ensomt valg. Lovverket gjør det til et ensomt valg. Og til syvende og sist, selv om pappaen er så til stede og så nærværende som det er mulig, så oppleves det ofte av kvinnene som et veldig ensomt valg. Dette valget bærer også, er jo også snakk om mulighetene for en trygghetsfølelse. En trygghetsfølelse om at man vet hva som venter en, for noen en trygghetsfølelse, en visshet om man kan, at man har et valg hvis det oppdages misdannelser. Men også en trygghetsfølelse knyttet til mulighetene for å være forberedt på det livet som eventuelt venter en og ens egen familie. Og så er det også mye engstelse knyttet til valg om fosterdiagnostikk. Og da har vi jo kommet, dette er før en eventuell diagnose en gang fastsettes. Det er engstelse fordi at det å gjennomføre fostervannsdiagnostikk, det er en potensiell trussel mot et ønsket svangerskap. Et ønsket barn. Man mister kontrollen på noe, eller man tilbys litt kontroll på noe som vi mennesker sjelden har noe kontroll på, nemlig livet inni mammas mage. Og det innebærer også mye stress knyttet til selve prosedyren. Det å velge fosterdiagnostikk eller ikke er også et valg som kan innebære mye skyldfølelse. Skyldfølelse tilknyttet til fosteret, som man plutselig titter på, studerer, gransker, finner ut av, vurderer. Men også skyldfølelse knyttet til samfunnet. Hva slags på en måte plikt mener samfunnet jeg har til å beholde og føre til mangfold og ønske velkommen det livet som kommer, eller å sørge for at det ikke blir byrder og belastninger og økonomi. Stein Are var jo innom nettopp det i sted, dette med hvordan kan vi ivareta. Og jeg likte det begrepet 360-graders veiledning, og jeg likte at han faktisk sto der og sa at det kanskje er 150-grader som foreligger nå.
Poenget er at helsevesenet skal og bør, og noen instanser gjør, og noen instanser gjør ikke, tilby god tilpasset informasjon i forkant. Men hva er tilpasset informasjon? Jo, det er informasjon som også bygger på hva som ønskes av informasjon. Informasjon er ikke en sekk som tres nedover menneskers hode, og dette er god informasjon. Det er informasjon. Det er noe man gir etter også å ha snakket med og finnet ut av hvor er denne kvinnen, hvor er denne mannen? Hva ønsker de egentlig? Gi muligheten til å reflektere sammen rundt det som kommer fram. Tid for diskusjon. Og så er det jo da et dilemma at mennesker ønsker både nøytral informasjon, men samtidig så ønsker veldig mange også råd og veiledning fra helsevesenet. Så her har vi kanskje en veldig sånn, hva skal vi kalle det? Den der, jeg vil ha valget, men jeg vil ikke ta det. Og den samme er, men jeg vil ha nøytral info, men jeg vil også gjerne at noen, at jeg ikke skal føle meg så alene i det valget jeg tar, at noen kan gi meg råd. Så har man gått gjennom fostervannsdiagnostikk, eller man har på andre måter gjort noen funn som indikerer at det er ikke sånn det skal inn i magen. Det er noe som er galt. Barnet har noen misdanser, eller man får påvist en trisomi 13 eller trisomi 18. Jeg synes den er så sterk, den lille setningen som er fra et dikt i Frambus diktsamling. Dikt skrevet av foreldre til barn med funksjonsnedsettelser. Og jeg tok ut den setningen. De sa ikke på nyhetene at verden raste sammen i dag. For her er det snakk om de små tsunamiene. De store små tsunamiene, som ikke vies mye oppmerksomhet, men som foregår daglig inne på kontorene. Det er så forskjellig, og jeg hadde egentlig som utgangspunkt når jeg planla denne forelesningen, at jeg skulle gi en eller annen form for oversikt over hvilken instanse man møter, hvem som gir disse diagnosene. Og gud, så ble jeg så forvirra hele tiden. Fordi at dette er jo avhengig av hvem det er som faktisk gjør funn. Hvem det er som tar prøvene. Hvem det er som får svarene. Hvor det er videre, hvis vi hadde et fantastisk møte med fostermedisin i Trondheim, og fikk vite hvordan de gjorde det. Og så har vi et møte med medisinsk genetikk og får vite hvordan de gjorde det. Og så får vi samtidig vite, men av og til så er det gynekologene som sitter der som formidler, og av og til er det dem. Det er jammen ikke lett. Derfor så tenkte jeg, vil heller gå til litteraturen, og så vil jeg si noe om hva som anbefales i forhold til formidling av et alvorlig funn eller en alvorlig diagnose. For da vet vi det, at noen steder så er det tverrfaglige møter hvor i Norge, hvor man ivaretas. Andre foreldre kan sitte på krakken ved siden av gynekologen med personsøkeren på, mens noen andre igjen sitter i et avtalt møte på medisinsk genetikk eller får en telefon med formidling av diagnosen. Men nå skal jeg gå på hva som anbefales når man skal formidle et slikt funn. Spikes er en modell som brukes mye innenfor helsevesenet i forhold til når man skal lære opp helsepersonell til å formidle vanskelig informasjon. Den er generell, og man må selvfølgelig tilpasse den i forhold til de settingene man er i. Men generelt står da S-en for å lage en setting. Første bud er å lage en mental setting som helsepersonell. Hvis du skal formidle en dårlig informasjon, forbered deg. Tenk igjennom hvordan du skal formidle deg. Hør for deg konsultasjonen i hodet. Hva slags spørsmål forventer du å kunne få som er vanskelig for deg å møte? Det er ingen som legger skjul på at å formidle en slik diagnose er vanskelig, også følelsesmessig, for helsepersonell det gjelder. Man trenger å forberede seg på en sånn vanskelig handling. Så en mental setting. Den andre er den fysiske settingen. Hvordan er rommet? Er det skjermet nok? Er det godt nok? Skal det være med et familiemedlem? Skal kvinnen være alene? Er partneren med? Sitt ned, ikke stå. Og sitte ned når helsepersonell sitter ned sammen, så signaliserer det en ro og en tid, selv om man kanskje ikke alltid har det. Ha øyekontakt. Dette høres basic ut, men det er vanskelig av og til når man formidler den type diagnoser, og man kanskje er i en presset arbeidshverdag. Øyekontakt er viktig. Informer om eventuelle tidsbegrensninger hvis man da er så uheldig å ha dem. Er man da gynekolog og sitter der og har personsøkeren på seg og vet at det er en tidsplan,
Informer om mulige avbrudd som kan komme. Sett personsøkeren på stille. Eller avtal med en kollega om at vedkommende svarer på den. Det er så viktig. Så kommer vi til P-en da. Persepsjon. Når du først møter kvinnen eller paret, vurder deres oppfatning av situasjonen. Hva var deres tanker? De har gjennomført en fostervannsprøve, kanskje? Eller hva har man gjort? Hva tenkte de? At hvorfor gjorde man det? Hva var deres tanker knyttet til hele prosedyren? Er det kanskje et par som kommer inn som tenkte at dette er noe, det er en rutine? Det er jo et tilbud jeg fikk, det var et tilbud jeg tok. Eller er dette her noe som man har tenkt mye gjennom, og tenkt mye gjennom hvilke eventuelle funn som skal komme? Vurder deres persepsjon av selve prøvetagningen. Invitasjon. Prøv å finne ut hvor mye informasjon kvinnen eller paret faktisk ønsker. Ikke tenk at informasjon er informasjon. Informasjon om en diagnose kan være så mangt. Den kan være kjempedetaljert. Den kan være grusomt brutal. Eller den kan være mer tilpasset. Men hør, hvor mye ønsker man egentlig å vite? Eller ønsker man kanskje ikke å vite så mye akkurat nå? Trenger man kanskje en ny avtale? Og få vite mer informasjon en annen gang, når man har summet seg? Kunnskap. Gi kunnskap og informasjon. Gi et kunnskap og informasjon som er et varseltegn om at nå kommer det dårlige nyheter. Mennesket med sine reaksjoner, helt biologisk betingede reaksjoner, trenger varseltegn på dårlige nyheter. Et varseltegn på at man skal formidle en dårlig nyhet kan være en setning som for eksempel: jeg må dessverre gi deg dårlige nyheter i dag. Ikke rett på diagnosen, ikke rett på prognosen, men et varselstegn om at det kommer dårlige nyheter med litt tid til å summe seg. Og så gjelder det igjen da, i denne biten med kunnskap, å finne ut hvor denne kvinnen eller dette paret er. Hvor mye kunnskap har de om det du formidler på forhånd? Hva tenker de om det du formidler på forhånd? Hvilke ord er det de kan bruke? Pass på den medisinske terminologien. Det er så lett når man er utrygg selv, når det er en diagnose som er vanskelig, og man blir følelsesmessig aktivert, å støtte seg veldig, veldig, veldig på fag. Det er mange studier som går på det, at det er en helt menneskelig tendens som mange helsepersonell bruker når de står i vanskelige situasjoner. De informerer veldig og blir veldig, veldig faglige. Men det er ikke nødvendigvis den informasjonen som er så lett å ta inn da. Prøv å bruke så lite tekniske ord som mulig. Gi informasjon i korte stykker med pauser innimellom. Man kan bli veldig, veldig taletrengt når man står i en situasjon man synes er vanskelig å håndtere. Og det er en kjent mestringsstrategi å snakke og snakke og snakke når pausene blir veldig, veldig vonde og vanskelige. Men skal man ta til seg den informasjonen som gis, så trengs det pauser. Og så er det dette med oppsummeringen. Man kan ikke slippe folk ut i et vakuum. Og jeg hører også fra alle de jeg har snakket med i forbindelse med at jeg har jobbet med dette her, om hvordan man på de forskjellige instansene som jobber med kvinner og par i denne sammenhengen, tenker på hvordan man på en måte, man slipper dem ikke ut i et vakuum. Man prøver å tenke, kan man legge en plan? Hvordan skal vi nå gå videre? Om den planen er, som noen forteller, at man setter opp et visst antall dager, tilbyr en ny samtale, setter opp et visst antall dager til et eventuelt valg skal tas. Om man setter i gang med å koble på apparatet rundt, eller gir et telefonnummer som man kan ringe. Uansett hva man gjør, så er det dette her med å ha en oppsummering som innebærer en plan for den absolutt nærmeste tiden veldig, veldig viktig. For hva kan dere forvente da når dere formidler sånne ting til mennesker? Jo, det er mange forskjellige reaksjoner som påvirker den situasjonen dere er i, som påvirker hvilke muligheter kvinnen og mannen har til å ta til seg informasjonen i det hele tatt. Det ene er fysiske reaksjoner. Dette, dere, det er en trussel mot liv. Det er en trussel mot livet inne i magen. Man kan forvente en respons, en fight-or-fight-respons, hvor man aktiveres både i det autonome systemet og hormonsystemet.
Man kan få høyt blodtrykk, man kan få høy puls, man kan få frysninger, svette, skjelve, bli veldig kroppslig urolig. Men dette synes ikke nødvendigvis utenpå. Det er sikkert at de som sitter i disse møtene kan se det i det hele tatt. Nei, men nei, det ser veldig rolig ut utenpå. Og så er det helt kaos. Mentalt så går også mennesker ofte, det er store individuelle variasjoner på hvordan man reagerer selvfølgelig, men mentalt også, så kan man gå inn i en tilstand hvor tenkningen blir veldig innsnevret. Den kan bli veldig fokusert på noe, og så stenges alt annet ut, og det gjør også at hukommelsen preges veldig av det. Det er veldig, veldig mye man ikke får med seg i det hele tatt, fordi man blir veldig innsnevret sånn sett. Og i motsetning til i andre situasjoner, så bærer også hukommelsen vår av det. Det er derfor man fra veldig vanskelige opplevelser har helt andre sansemessige minner, ikke sant? Fordi når man går inn i en sånn reaksjon, så skapes minnet gjennom sansene. Det visuelle, gjennom det visuelle, det taktile, gjennom det taktile. Altså man kjenner altså stemningen og følelsene og rommet på en helt annen måte. Og det lagres og minnes også annerledes. Det kan jo godt hende at dere som sitter her i rommet nå har vært gjennom det, at det har vært i situasjoner hvor det er et eller annet sansemessig som har minnet dem om en eller annen situasjon som har vært veldig vanskelig, og så aktiveres følelsene. Og det er derfor. Fordi man i vanskelige situasjoner rett og slett minnes ting på en annen måte. Og så er det det følelsesmessige da. Noen reagerer med vantro og sjokk og sier at jeg blir helt nummen, helt utenfor meg selv. Det er som på en film. Jeg var liksom ikke til stede. Og så da kan også mennesket se veldig rolig og fattet ut, men inni så er det det komplette kaos. Og det kan virke beskyttende akkurat der og da, men på en annen måte så er det mye følelser der. Andre kan oppleve veldig, veldig angst, bli kjemperedde, paniske. Og når det gjelder hatferd og handlinger, så er det veldig mange som tror at, og tenk hvis jeg hadde vært i en sånn situasjon, da hadde jeg sikkert skrekt eller hylt eller løpt gråten ut eller noe sånne ting, men man reagerer ikke alltid sånn som man tror. Mange blir, ja. Mange opplever heller at reaksjonen kommer etterpå. At den store skjelven, som mange kaller det, kommer mye senere, kanskje når man har gått ut, når man ikke er der lenger. Men disse møter dere, i møtene deres, og det preger så mye at man faktisk, nå må jeg fortelle dere, dette her synes jeg, i hvert fall helsepersonell, fantastisk studie. Der i Danmark så er det noen sykehus som har gått inn i et stort prosjekt. De har rett og slett sett alvorlig i det, at informasjon til folk i disse type krisesituasjoner, det er relativt vanskelig. Vet dere hva de gjør? De har et system hvor de tar opp alle sånne konsultasjoner, og så gis familien et telefonnummer og en kode, så etterpå så kan de eventuelt sammen med andre støttepersoner lytte seg gjennom konsultasjonen en gang til, for å få med seg det som eventuelt har blitt sagt, som man ikke husker i etterkant. Er ikke det en utrolig bra tiltak? Tenk så vi kunne gjøre det. Så hvordan kan helsepersonell ivareta kvinnen? Jo, gi tilpasset informasjon, men gi en god verbal og visuell beskrivelse når det ønskes. Også skriftlig. Veldig, veldig viktig at hvis det er ønsket informasjon og det er gitt verbalt, så bør det også være skriftlig. Det som også mange studier viser, og som jeg vet også etter samtalen med andre steder, at praktiseres, er en rask videreinvisning. Det er det med å ikke slippe noen ut i et vakuum. Hvis man er på et sted, og man ønsker å møte eksperter, eller andre, eller få second opinion, eller hva det er andre steder, så bør det skje raskt. Det var en instans som vi var i kontakt med her, som sa her at vi vet, ja, ved fostermedisin, vi vet at når en slik beskjed gis til en kvinne, så er det det eneste som er i hodet hennes fra det øyeblikket. Vi må gjøre noe med det, og vi må gjøre noe med rast. De må få tilbud på å snakke med eksperter fort. Og så er det også viktig å tenke på at det er mange forskjellige aspekter som skal ivaretas i denne situasjonen. At det er viktig med veiledning, men det er en utfordring at den stressen, den psykologiske stressen man står i, forstyrrer hele den prosessen. Så man må ikke glemme den psykologiske støtten, veiledningen, den mer sosialmedisinske, som var denne 360-graderen også, som man snakket om i sted. Alle de forskjellige aspektene som man trenger av råd og veiledning, som gjør at det trenges multidisciplinære og gjentatte møter med de samme fagpersonene for å ivareta alle de aspektene som man må ivareta. Og sånn skal et valg tas. Og dette er et sitat fra
fra en kvinne som har vært gjennom prosessen, og som sa at det var som å være i en tunnel med bare en utvei. Og det var ikke det at hun selv tenkte at det bare var en utvei, men hun følte som om helsevesenet sa at det bare var en utvei. Dette valget igjen blir beskrevet som et ensomt valg. Skal man fortsette svangerskapet? Skal man gå gjennom det, eller skal man avbryte det? Det er et veldig, veldig stort og veldig eksistensielt valg, hvor man både kan føle seg alene, sier de jeg har lest, og samtidig som man ønsker kanskje å dele noe av ansvaret med andre, så kjenner man også på at man ikke ønsker å bli utsatt for press. Så det er en veldig sånn, ja, to ting som står på hver side der. Og så er det også de ordene som brukes når man blir satt overfor et sånt valg. Ord som brukes kan prege valget veldig sterkt, eller det kan gjøre at man føler at holdninger, helsepersonells holdninger, kommer veldig sterkt frem. Og en av de termene som brukes er uforenlig med liv. For noen så er uforenlig med liv en terme som nesten, det høres rart ut å bruke ord, men nesten blir lettende, fordi at det høres ut som man ikke har noe valg. Det høres ut som man liksom slipper valget, at avgjørelsen nærmest er tatt. For andre så blir jo termen noe helt annet, hvis man absolutt ikke mener at det er uforenlig med liv. Uforenlig med liv er en terme som er veldig aktuell i forhold til denne diagnosen, fordi det er en terme som har blitt brukt, og som kanskje henger igjen i forhold til trisomi 13-18. Og så er det hensynet til barnet da, som kvinnene beskriver i valget. Hensynet til det livet som de vil få. Er det lidelse involvert? Er det smerte? Hva vil jeg utsette barnet mitt for? Versus hensynet til å la deg leve det livet som du kan få. Kan jeg gi deg noen gode timer? Er det et godt liv? Og så måtte jeg ta med denne også, en beskrivelse av at sterkt i dette valget så står dette her med kjærligheten til barnet. Og det betyr ikke det at kjærligheten til barnet, det er jo ikke den. Det er både kvinner som har valgt å avslutte svangerskapet og fått fullført svangerskapet, som snakker om denne kjærligheten til barnet som styrende. Og dette er ikke et valg som tas på grunn av normer og ikke verdier, ikke samfunnets, ikke fornuft, ingenting. Det er noe mye sterkere. Det er kjærligheten, beskriver mange kvinner. Og det synes jeg var så fint, det sitatet. Vår avgjørelse hadde ikke noe med noe ønske om å være modig eller sterk eller tøffe, som mange får høre at de er når de har tatt valget. Det var ren kjærlighet. Det var ren kjærlighet det som gjorde den avgjørelsen. Og så er det mange som snakker om belastningen som en sentral del av valget. Hensynet til andre barn. Hvordan vil det påvirke deres liv? Hensyn til familien. Økonomi er ikke noe argument, sier jeg. Det er ikke noe betydning. Men vurderingen av andre til andre barn, den er sterk. Og da vil jeg gjerne lese en liten sitat igjen, for å virkelig synliggjøre for alle helsepersonell dette valget. Jeg våknet en morgen og tenkte, ja, jeg skal beholde det. Men en gang jeg hadde tenkt en tanken kom tvilen, så sa jeg, nei, kan jeg det? Hva med de andre ungene mine? Hva med resten av familien? Hva med de andre? Kan jeg belaste både familie og alle med et funksjonshemmet barn, når jeg vet at det er det? Til slutt så tenkte jeg, nei, jeg må ta abort. For jeg tenkte det var det greieste, å ikke beholde det. Så jeg ringte til medisinsk etikk, og vi snakket med dem, og jeg fikk abort, og de sa, kan du komme neste dag? For de ville ikke at jeg skulle vente lenger. Men om natten, da ble jeg sikker. Da bare visste jeg at jeg ikke ville ta abort, for jeg kjente han sparket så enormt. Hele tiden sparket han. Akkurat som om han sa ifra at han levde. Det var enorm sparking, og det hadde vært helt siden jeg fikk beskjeden på medisinsk genetikk. Så han viste meg at han levde. Det kjente jeg veldig godt. Fram og tilbake, fram og tilbake, fram og tilbake. En 360-graders veiledning, da, som er dette begrepet som jeg nå har adoptert, er dette det går ut på. Beskrive begge valgmulighetene, eller flere valgmuligheter, like godt. Nå hørte vi da en
fra medisinsk tidligere, fra en medisinsk genetikk, snakke om at den kanskje ikke er så 360 grader, at den kanskje er 180 grader. Og det tenker jeg at det var en del som kjente seg igjen i. Hva med alt som ligger der som er av muligheter i forhold til støtte, hjelpeapparat? Gi tid og ny avtale med mulighet for ny diskusjon. Det er viktig når et valg skal tas. Så kommer vi til livet med barn i magen. Ja, der måtte jeg bare ta med den igjen, for jeg bare synes det var sånn. Livet med barn i magen. Det er vanskelig å finne mye litteratur på de som velger å gå gjennom et svangerskap. Det er det. Det finnes en del nå som har kommet i forhold til barnepalliasjon og omsorg i mors liv. Men likevel så beskrives det mye mer den andre siden enn denne siden. Det er en del kvinner som beskriver at de føler at det er lite forståelse for valget om å fortsette svangerskapet. Om det er det eller ikke. De opplever lite forståelse for å fortsette svangerskapet. Og når de har tatt valget, så er det mange som rapporterer at helsevesenet er lite tilpasset. At systemene som er der for svangerskapsomsorg passer dårlig. Eller er vanskelig å motta. Og det er klart det er at veldig mange forteller om at de føler at helsepersonells personlige holdninger spiller inn når de gir den informasjonen. At kanskje ikke det er så verdinøytralt som det skal være. Men så er det også mange studier som snakker om hvor sensitive foreldre i en sånn situasjon er mot de små signalene som sendes. Så det er jo vanskelig å vite også hvor godt klarer man å skjule sine egne holdninger når de som en skal forholde seg til også er virkelig, jeg snakker om denne selektive oppmerksomheten og veldig fokusert, også er veldig vare og senser veldig de holdningene man eventuelt sitter på. Men det som snakkes om som god støtte i helsevesenet dreier seg også om god kommunikasjon mellom fagfolk. Og mellom fagfolk og foreldre. At når først et valg er tatt, så må det valget også, det de menneskene som tar dette valget og som går og bærer på et barn, møte et helsevesen som er godt forberedt. Og møte mennesker rundt dem som er klar over at det valget er tatt. Snakk om barnet som et barn, ikke som et sykt foster. Ikke som en diagnose inne i magen, men som et barn som er der inne. Husk på at veldig mange, for mange med, som bærer et barn med disse diagnosene, så er livet med barnet i magen muligens det livet de har med barnet sitt. Og da er det så ekstremt viktig at den tiden blir en tid med gode minner også. Gi et tilpasset tilbud, både kommunalt og på lokalsykehuset. Hvordan er helsestasjonen involvert? Er det ok om helsestasjonen er involvert på en ordinær måte? Trenger man det tilbudet? Hvordan forberedes man på fødsel? Man trenger tverrfaglige team rundt seg for å ivareta alle de aspektene som er viktige når man bærer et barn i magen med en diagnose som krever mye. Og her vet jeg at det jobbes rundt omkring i landet, så jobbes det veldig målrettet med det, men så vet jeg at diagnosen settes også på helt andre steder, i helt andre settinger, hvor det ikke settes i gang. De samme type tiltakene våre er veldig opp til de rundt. Det som kommer mer og mer, og som jeg vet at Siri også, du vil også berøre, er jo det som er omsorg i mors liv. Jeg vet at akkurat det med palliativ omsorg i mors liv, og akkurat bruk av uttrykket barne, eller av palliasjon, det er veldig, det er ladet. Legg mye i det. Men dette blir skissert som et alternativ til svangerskapsavbrudd. Et alternativ til å ta abort. Og man ser jo at når folk får tilbud om det, så er det så mange som 40% som velger å fortsette svangerskapet. Og det er et tilbud som innebærer en omsorg i mors liv, både på det følelsesmessige som par, åndelige for de som ønsker det med støtte, det sosiale nettverket i varetakelsen, og ikke minst symptomlette i forhold til det barnet som skal fødes. Fordi det skulle gå mot en fødsel. Og inne i denne tanken om palliasjon så ligges også dette med behovet for å lage en fødselsplan.
En fødselsplan bør lages sammen med familien. Og denne planen, den bør være en balanse mellom det som er på en måte det medisinsk riktige, og foreldrenes ønske om tid sammen med barnet. Ønsker versus muligheter. En slik plan bør berøre temaer som fødselsmåte. Hva er faktisk mulig? Hva er riktig? Hva vil det tilbys på det stedet som fødselen skal gjennomføres? Gjenopplivning. Hva vil sykehuset? Hva tenker de at det er riktig? Versus hva ønsker foreldrene? Hvilke medisinske standardprosedyrer skal man bare unngå fordi at den bare tar unødig tid fra foreldre og barn sammen? Hva er ikke riktig? Er denne sprøyta i låret riktig? Hva heter det? K-vitamin? Nei, nå ser jeg bort på jordmødre her. Skal vi se. Ja. Det nikkes litt, ja. Disse, hva er det som skal med hver som skal bort? For å gjøre den tiden, som kanskje er den tiden man har, så bra som mulig. Symptomlette. Hva skal tilbys barnet? Hva gis til barnet? Hva kan de gi hvis barnet har det vanskelig? Hvis det puster, hvis det er veldig tungt for å puste, hvis det er ting. Hvilke ønsker, hvilke spirituelle ønsker av familien? Ønsker de en prest? Ønsker de, hva ønsker de? Minneskapning. Hvordan skal man legge til rette for at minner tas vare på? Bilder, video, andre minner fra fødselen. Og hvordan ønsker foreldrene å delta i stell? Alt dette må planlegges nøye, og det bør planlegges nøye. Og så må det formidles til alle mulige involverte, både under og etter fødselen. Det bør drøftes potensielle konflikter som kan oppstå. Folk som er uenige i det. Det bør komme frem hvis det er klinikere som har så personlige vansker med å følge planen. Kanskje ikke det er vedkommende som skal inn da. Diskutere alle mulige veier barnets tilstand kan ta i denne fasen. Hva som kan skje, og hvilke valg som da må gjøres. For det viktige er at foreldrene føler en trygghet om at det som er riktig for barnet gjøres. Og at det som kan gjøres, gjøres. Det er det som er viktig, og det er derfor vi trenger en plan. Og så synes jeg også, fordi at jeg er sånn søskenperson her på Frambu, så har jeg også sagt det, ikke minst hjelp til forberedelse av søsken, hvis det er søsken, og det foreligger en fødsel som man ikke vet hvilken vei kan ta. Oi! Ja, frambudstilbud snakker vi mer om. Vi har jo lurt på hva som skal være frambudstilbud, og vi har jo sagt flere ganger nå at det bør være et supplement til andre. Det er andre eksperter rundt som sitter på veldig, veldig mye, og vi skal være et supplement. Vi ønsker å være et supplement i forhold til å leve med nettopp livsløpsperspektivet. Og det gjelder kanskje da også de 180 gradene som er bak her, da. Som kanskje, vet du, jeg ser litt på direktøren, kanskje har glemt. Det skal være et lavterskeltilbud, og folk ringer oss, men er vi tilgjengelige nok? Vi må jobbe med at vi er tilgjengelige nok, og vi har begynt å samarbeide med forskjellige instanser rundt nå, for å finne ut av hvordan vi kan være mer tilgjengelige, slik at riktig informasjon kommer til riktige personer. Så det er en behov for en tydeliggjøring av vårt tilbud.